Ja, hvordan vil du si samarbeidet er i den maritime næringen i dag? Ja, primært så er samarbeidet innenfor dette med å utvikle erfaringer innenfor det man holder på med. Altså, primært innenfor drift av skip, så deler man erfaringer med kundekrav, man deler erfaringer med hvordan det er å lære opp nøkkelpersonell, man deler erfaringer med å håndtere, som jeg nevnte innledningsvis her, maritime hendelser til sjøs. Og man deler ellers, ja, man deler faktisk ressurser, for det er litt sånn at ene talentet går gjerne til en annen aktør for å, karriereutvikling og så videre. Og det kan være bra, for det at man kan ikke alltid gjøre karriere i egen bedrift, men man kan gjøre det et annet sted, selv om vi selvfølgelig ønsker å beholde alle våre talenter selv. Og det er i hvert fall litt om hvordan samarbeidet fungerer i dag. Er det noe som kan gjøres for at samarbeidet i den maritime næringen i Bergen kan bli bedre? Det må i hvert fall være målrettet. Altså, jeg tror at man kan bli enda bedre på produktutvikling og metodeutvikling, slik at man ser at samarbeidet faktisk gir deg konkurransefortrinn. Altså, men da må man tørre litt, og det må selvfølgelig skje innenfor de retningslinjer som gjelder for samarbeid. Men hvis jeg kan få til en bedre måte å drive virksomheten på internasjonalt, for alle konkurrerer til dette internasjonalt, og spesielt det å gjøre det mer konkurransedyktig. Altså, hvordan kan man jobbe smartere for å være konkurransedyktig i forhold til de vi konkurrerer med internasjonalt? For de har et lavere kostnadsnivå. Det vil nok fortsette i lang tid, og da må vi samarbeide om hvordan vi kan håndtere det smartere. Ja. Og selv er du med et nettverk for maritim kriseledelse. Kan du fortelle litt om hvordan det funker når det gjelder samarbeid? Maritim kriseledelse er noe man må ha forberedt i rederier. Det ble tatt et initiativ i fjor for å dele erfaringer av hvordan hendelser best håndteres. En del rederier pluss maritim medisin, operativ psykologi, sjømannskirke og andre gikk sammen for å dele erfaringer på hvordan håndtere en maritim hendelse, en krise, hvis det skulle skje. Dette er noe som er vanskelig å håndtere for alle, og det var et naturlig område å dele erfaringer med, så derfor har vi laget en nettverksgruppe, som vi kaller det, i Bergen, for maritim kriseledelse. Og den nettverksgruppen går ut på å dele erfaringer med aktuelle, reelle hendelser, hvordan man har organisert sine beredskapsteam, hvilke prosedyrer som brukes, og hvordan man lærer opp sine organisasjoner. Og så går det på rundgang i Bergen. Og hvordan synes du det har fungert? Det synes jeg har vært veldig bra. Veldig åpenhet, veldig ærlig. Alle erkjenner at dette er kritisk å håndtere. Alle er veldig interessert i å dele sine erfaringer og være forberedt neste gang, dersom det skulle være nødvendig. Ja, fordi det vil si, som du sa i foredraget ditt, at sikkerhet og krisehåndtering og ting som går på egentlig liv og eiendeler og omdømme, er vel der hvor bransjen virkelig er tjent med å samarbeide og har gjort i mange år, og spesielt innenfor offshore. Så ser vi jo at der deler man statistikker, man deler investigation reports, man deler egentlig all informasjon helt åpent for å unngå at konkurrenter skal ha lignende hendelser. Fordi at selvfølgelig liv og helse teller mest til syvende og sist. Og din erfaring med samarbeidet med den maritime næringen i Bergen, hvordan vil du si det i dag? Det er på ganske ulike nivå. Altså vi samarbeider og diskuterer felles utfordringer. Det kan være bemanningsmodeller, det kan være hvordan håndtere kostnadsnivå, som selvfølgelig i Norge som et høykostland er en utfordring. Det kan være at vi samarbeider om kompetansehevningsprogram, fordi at vi alle gjerne trenger den samme kompetansen, men alene så er ikke det så lett for oss å ha et skikkelig program som vil få opp kompetansen på riktig nivå. Så vi samarbeider, men det er mer egentlig, tenker jeg, i hvert fall i vårt tilfelle, uformelle nettverk. Og hvor man snakker med de man har av relasjoner. Jeg har en lang relasjon med Oddfjell. Og tar lett opp telefonen og snakker med ulike fagpersoner hos dem. Og det er det andre folk i vårt system som også har med andre system. Men bør det bli et tettere og bedre samarbeid mellom aktørene i næringen her i Bergen? Ja, men da er jeg egentlig tilbake på at måtte sånne kunstig insaminerte nettverk for nettverkets skyld. Jeg vet ikke hvor mye som egentlig kommer ut av det. Altså det som kommer ut av det, der hvor du får en reell effekt, det er jo der hvor du, liksom, du er ned på operasjonelt nivå. Hva sliter du med? Hva sliter jeg med? Hvordan kan vi hjelpe hverandre?
eller der hvor du har gjensidig avhengighet. At det er situasjoner hvor man gjerne vil foretrekke en leverandør, fordi de selvfølgelig er dyktige og konkurransedyktige, men også fordi at du ser en verdi av å ha den aktøren i ditt nærmiljø, fordi de kan påvirke din vekst fremover i tid. Så jeg er nok litt, og jeg har brukt en del tid på Sunnmøre i senere tid, det skjer naturlig i hvordan de gjør business. Det er ikke fora hvor de setter seg ned og diskuterer, nå skal vi samarbeide.